Hallo folkens, jeg har vært på Expo nå i helgen, jeg har jobbet som crew, og i går så fikk dere da se en liten video om hvordan det var der. Det var jo ikke noe prating, så jeg tenkte kanskje jeg skulle ta en slags, ja, kall det en vlogg, kall det en oppsummering om hvordan det var der da. Som sagt så jobbet jo jeg der som crew for retrospillmessen gutta, så jeg hadde jo ikke så veldig mye tid til å se på det meste. Men jeg fikk jo sett noe, og jeg gjorde jo meg noe inntrykk. I tillegg så har jeg da samlet noen spill, kjøpt et par spill, som jeg tenkte da jeg kunne ta nå som en liten sånn, kall den se hva jeg fant ekstra, slash se hva jeg fant spillexpo, ekstra vaganza, et eller annet sånt. Så jeg tenkte jeg kunne ta den nå også. Det som var da, som man først, når du først kom inn på messen, hvis dere har vært på Lillestrøm-messa noen gang, så er det veldig greit for deg. Du kommer inn, og så er det bare en stor hall. En stor, veldig stor hall. Dette var i hall D, så den var god størrelse på. Og når du kom rett inn da, så kom du på høyresiden, så hadde du Outland, hvor du kunne kjøpe alt mulig av hatter og moro. Og på venstre siden så hadde du da Nintendo. Nintendo hadde da et bøttelass av Switch-maskiner og 3DS'er denne gangen. Og jeg fikk kikka litt grann. Jeg har jo allerede spilt meg gjennom Mario Odyssey, og det var det jo ganske mange kopier av der. Så det fikk jeg så vidt testet. Kjempeflott stand. Jeg synes det var kjempekoselig at Nintendo var på plass i år. Jeg jobbet jo da som sagt med retrospillmessa, og hadde da en, ja, vi hadde vel en 30-40 pluss gamle CRT-er med diverse gamle spillkonsoler, alt fra Commodore til 64 og helt opp til PlayStation og Xbox. Og det, vi hadde vel en ca. 300 kvadrat, og vi hadde også med sånne arkader og diverse Neo Geo-støff, litt sånn gamle arkadesystemer og diverse arkadekabinetter. Så vi syntes det var veldig moro, for det var mye folk innom der. Vi havna da rett ved siden av e-sport. Arenaen, eller e-sport-eventsa, scenen blir det riktig å si. Der var det jo diverse e-sport-finaler som ble spilt. Det var da blant annet første dagen var det CS, eller CSGO. Og det var det også andre dagen. Og jeg mener også det var Rocket League første og andre dagen. Jeg så litt av det. Som sagt, jeg sto og passet på og var vakt. Så det var begrenset hva jeg fikk sett. Men blant annet CS-finalen. Hvis den ligger på Twitch, så kan jeg faktisk anbefale å se den, for den ble utrolig spennende. Jeg tror den ligger på gamer.no sin, eller jo, gamer.no sin Twitch-kanal, eller et eller annet sånt. På e-sport-scenen der, så var det også cosplay-konkurranse på søndagen. Jeg hadde håpet jeg skulle få filmet litt av det da, til kanalen, men dessverre så var det så tjåka fullt med folk der. Det var så mange som skulle se at mine små 1,70, de klarte ikke å se så, eller 1,74, klarte ikke å se så veldig mye over der. Så jeg gikk heller da og passet på de maskinene jeg skulle passe på. Så jeg vet ikke hvem som vant, men jeg har jo, mange av kostymene gikk jo rundt samme dagen, så jeg har jo fått sett dem. Men jeg fikk liksom ikke sett hele live-greiene, så hvis noen var der og så dette, så kommenter gjerne under da, hva dere synes. For det var et veldig bra oppmøte med folk. Og det var ufattelig mange som skulle prøve å se dette her. Der også tror jeg det ble sendt på Gamer sin Twitch-konto. Det er jeg litt usikker på, men det tror jeg kom skryte alt for mye av hvis de ikke gjorde det. Så var det jo også en annen scene med da, hvor det var diverse spillquiz og andre som viste fram da diverse indie-utviklere og litt sånn. Blant annet Snowcastle, som da har laget Earthlock, var jo der. Jeg fikk dessverre ikke med meg noe særlig mye av det der, rett og slett på grunn av tid. Det ble for travelt for meg, jeg hadde ikke muligheten til å få med meg alt dette her. Så hvis noen også var og kikket der, så håper jeg det var interessant. Det var jo som sagt diverse indie-utviklere der, blant annet Snowcastle med Earthlock. Og så var det et som jeg ble sittende, dere fikk jo se en del av dem på videoen i går. Blant annet det der Pandolin, eller hva det heter, viste jeg i går. Og det der Barentshavet-fiskinga og Agent vs. Villain. Det ble jeg sittende og spille litt, altså. For det var skitmoro. Det har jo vært i utvikling da, siden jeg tror 2013, ja. Så jeg håper det kommer snart. Jeg snakket så vidt med de gutta.
Og har skjønt riktig, så har de håpet på å få gitt ut det ganske så snart. Elkjøp var der, hadde salg, Platekompaniet hadde salg der, og de hadde med seg spillmaskiner fra både Xbox og PlayStation, Platekompaniet. House of Nerds var der, ved siden av de faktisk som den Agents of Villains var. Diverse stands og vendors da med tv-spill som jeg gikk og kjøpte på nå, både svenske og norske og amerikanske. Masse tegneserier, noe jeg alltid savner litt på sånne expoer, filmer. Jeg skulle ønske det var noen som hadde med seg filmer, og hvis det var det der, så klarte jeg å overse det. Så det må jeg beklage på egen hånd, at jeg ikke fikk med meg. Men jeg skulle gjerne ønske det var noen som solgte litt filmer også. Litt sånn animer og serier, og kanskje litt sånn som er litt vanskelig å få tak i da her i Norge. Og så var det folk da som reklamerte for skoler og sånt, blant annet i høyskolen i Oslo og Akershus var det, så jeg. Eller, det hadde ikke noe valg å se, jeg så dem, for de var naboen vår. Det var jo en egen greie til Nerdeportalen, sammen med da noen cosplay-greier, som var kjempetøft. Hvor det da satt folk hele tiden og lærte deg med kostymer, og viste frem kostymer og sånt. Kjempekult. Kanskje en av de mest populære, hva skal vi kalle det, standsa, på hele messa, det var vel kanskje Dr. Oetker, som da ga bort gratis pizza. De har jo vært der en del år nå, og de kommer jo stadig tilbake med gratis pizza, og den køen, den tror jeg. Jeg tror det var folk der hele tiden, ja, altså. Bandai Namco var det. Jeg fikk prøvd Code Vein, som er da det der Dark Souls-inspirerte spillet. Litt sånn anime-style, da. Noe vanskelig, for jeg er ikke vant til sånne type spill, samtidig som da, jeg tror kanskje uten å forhåndsdømme spillet, for det er sikkert tøft, men jeg tror det kan bli litt ensformig i lengden, men det er litt for tidlig å se igjen da. Og så var det Ni no Kuni 2, som jeg kikket på, fordi jeg har ikke spilt en gang, så jeg tørte ikke å se så alt for mye. Og så var det Dragon Ball Z 2, tror jeg det var, et eller annet. Det er så mange navn på de greiene der. Jeg har aldri vært noe innenfor den serien der, så jeg kan ikke. Og så var det jo selvfølgelig helt i kroken av selve der, så var det da et LAN-party som foregikk da samtidig. Men nå kjenner jeg at jeg har skravlet nok om det selve her. Jeg vil bare nevne, hvis det er noen som, eller fra dere som var der da, og sa hei og kom bort og alt sånn, hvis det er noe jeg glemte å snakke om, så kommenter gjerne under som dere synes var positivt. For nå skal jeg ta to ting som jeg synes var bittelitt negativt med selve expoen. Det er ikke ment som å være slem, det er mest som å være en sånn liten pekepinne på at kanskje prøve å tenke på det til neste år. Ikke at jeg tror dere kommer til å se videoen, men hvis SpillExpo ser videoen, så det er det. Og for det første så er det det med plassering av boder. Jeg snakket da med et par stykker av disse som sto litt, kall det dumt til. Og problemet var det at det var ganske mange store navn her. Det var Bandai, det var, som jeg ikke nevnte tidligere, Konami med Yu-Gi-Oh! Sånn, hvor du lærte deg å spille det kortspillet. Og veldig ofte da, når det var de store midt på gulvet, så ble de litt små gjemt bort. Og det ble litt sånn at det var enkelte av disse bodene som ikke fikk noen besøkende nesten. Og det er det at, ja, kanskje noen ikke er av samme interesse for alle, men jeg føler fremdeles når det er folk der som har betalt for å være der og prøver å vise frem et produkt, eller å prøve å gi et budskap, så synes jeg alle skal få like stor mulighet til å vise seg frem. Og da ble det litt kjedelig at det var enkelte som ble gjemt bort da mellom litt større aktører. Så til neste år så håper jeg dem heller da kan ha de som er av litt større navn gjemt, eller ikke gjemt, men sett av de i kroken. For de vil uansett kunne trekke gjester. Og så kan de som er litt mindre kjent, og er litt, sånn, litt indie, og litt skolegreier, og litt sånn, som er gode saker, at vi har de i hovedpassasjen. For da er det større mulighet for at faktisk de å bli sett og hørt. Og så får det heller være opp til hver enkelt om de vil se hva det er, eller om de går forbi. For det andre, så dette er mer en sånn, kall det fordi jeg er litt voksen av meg, så synes jeg det at det var veldig ofte så ble det annonset at det var tilbud på Red Bull. Og det er jo flott at det er tilbud, men jeg synes det å pushe og mase og selge da sånn koffeinholdig drikk med så høyt energitiltak til små, altså ikke små, men relativt unge mennesker da, jeg synes det er litt unødvendig å pushe det så hardt.
Fordi det var så lite fokus, eller det var så stor fokus på å selge Red Bull, at det ble litt sånn... Altså, er det ikke 14-årsgrense på Red Bull da? Mange av de jeg så gikk og drakk Red Bull var under 14, det er jeg sikker på. Og det, jeg tenker det at det burde være litt større vekt på da, å ha billig vann, eventuelt gratis vann. For jeg vet det var noen som gikk rundt og delte ut vann, men jeg vet ikke om det var til crew, eller om det var til alle. Så litt gammelmann-ramp akkurat der sånn. Men jeg synes det var dritmoro der. Så til alle som kommer til å si hei, dere var fantastisk hyggelig å hilse på dere alle sammen. Og jeg håper at jeg kan jobbe der igjen neste år også. Så vil jeg vise litt fram hva jeg har samlet, for jeg fikk med meg faktisk noen spill. Og jeg tar litt gameplay på skjermen der, ja. Og det første er Olympic Soccer, som var da et fantastisk dårlig fotballspill. Kontrollen var dårlig, og det bare å prøve å score mål var jo faktisk nesten umulig. Så jeg vil ikke anbefale noen å kjøpe det, med mindre det er for å gjøre sånn som jeg gjør, og prøve å plukke opp sære titler og kanskje finne noe gull. Dette var ikke gull. Wild 9, rett og slett. Fordi jeg har hørt at det skal være moro, og det viste seg å være en 2D, 2,5D plattformer. Litt sånn gammel Prince of Persia slash... Jeg vet ikke om noen av dere husker det der Heart of Darkness. Oi, jeg var litt. Så jeg synes det var veldig moro. Kan anbefale. Shifters. Osh. Det var noe tomt. Det var vel litt sånn der... form for hacken slash... RPG et eller annet. Du fikk noe level og litt sånn. Hvor du kunne sette på poeng på diverse. Men det var så tomt og kjedelig, synes jeg. Dead or Alive Ultimate, rett og slett fordi det er Xbox eksklusiv, det er da en av notoren i en liten samlegreie. Kjempetøffe slåssespill med noe heftig puppefysiks. Savage Skies. Ja, det var litt dårlig. Jeg har ikke hatt veldig flaks denne gangen sånn sett. Ja, altså, jeg trodde det kom til å være et RTS-spill, litt sånn StarCraft-esk. Men det lille jeg fikk spilt, så var det kun hvor du satt og fløy og skjøyt på andre fly. Litt sånn fantasy Star Wars, bare dårlig. Sitting Ducks, som da tydeligvis er en TV-serie. Dette virket til å være litt sånn open world-esk, hvor du gikk da og skulle samle... Ja, du samlet fjær og gjorde oppdrag for folk og sånn. Kan minne litt om The Hobbit, egentlig, sånn sett, bare at de ender. Og sist, men ikke minst... MC Grooves Dance Craze. Det er et dansespill. Det fulgte med i sin tid, så fulgte det med en egen Mad Catz dansematte til dem. Men jeg fant ut det at på Easy så funker også dansematta som følger med Dancing Stage Mario Mix Packen. Så man kunne også bruke den, for jeg spilte litt på den i sted, bare for å se om det funket. Så jeg vet ikke. Det var ikke det beste, men det var et spill. Det var det. Og takk til alle jeg møtte nok en gang. Det var kjempemoro på Expoen. Og jeg håper at jeg ser enda flere der neste år. Og at vi er samlet alle sammen den gangen. Siden da Svensen og Jale ikke fikk muligheten til å ta seg turen denne gangen, så håper jeg vi er alle sammen neste år. Så da ses vi neste år. Og takk for i år.